Hessen dævren og Mumidalen sa ut til å bli stiller og friseler. Det hekkliga som en friardamer i luften. Ja, alt enga av frie. Men dævren viste seg sannelig kjøtt at være alt annet enn stiller og friseler. Hetter håndjekotje dæver og tæv i lyd. God morgon. Gåa morgon, lilla mui. Øyli som du ser klä ut i det. Ja, jeg atler meg å legge meg ut i håndjekotjen atna morgenmaten, og så bare ligger jeg ut i og njóta fuglaljóe. Hvordan så vi mummi, pappa? Og i det atler jeg meg å være fyrr. Ha, jeg kan legge fot fyrir igjen. Det er man bare blir ånøyet valsykna. Hvor man hatta vera? Gåa morgon. Hatte siste mun! Hei, Mimlan! Du her? Ein mordla minne gjør mun. Vos gjør mun? Og hva mener du vi ein mordla minne? Orsaka til Aurek ved såleis. Du Aurek var alls ikke. Vil du ha en kaffe, mun? Ja, takk. Kom nu bare innar. Ikke skal du være ringon lea. Men leie ikke særligt. Kvært føylar. Jo, mamma mun kom at vitja. Ha, mamma kommen? Men til jeg er fra lukt. Ja, men hun öll de yngre syskjene vi, og her så vore øvtall at det alls ikke rom for dem høyma til mer. Så kunne det bare komme ut til okkon. Vi tar var rui til da plåsig av Mimla. Men så kunne jeg jo ha flyttet mig høyma til mer. Nei, la bare lykke meg være her. Da nå endelig kan være sammen ved syskjene. Takk for det, mummi pappa. Kom du bare vidt, Daimon. De langt her. Ja, men og du, vi må lette Daimon opp. Oi, just. Ravne bøden tege nu. Mamma! Lutla moj, orsaka mig. Velkommen. Hej! Valsikne som du blivit stor. Mummi, mamma og mummi, pappa vil jeg feien ha det kom byggvant i her. Jeg håper ikke at de får sånn strøy. Nei, alls ikke. Tider er hjertelig velkommen. Kjenner dere som høyma? Men si meg, hvordan jeg på en øye til tilsammenskære, frua? Vi luttelig må jo mimli skulle det være tutsi, utan så at så mye av deimen er borstebliven atter. Jeg helt det være flere enn så. Akkur ligger og sønnsene. Hikk her! Ein hei alle, vi dusje. Oi, er det blett? Oj, mojon. Er man drøyma. Jeg drøymer ikke. Oi, au! Færre av nøsene. Tøyn avark ondja. Ut med det gån. Her fikk jeg det. Nu fikk du ordet gjøre, mummi. Se meg, hva det da for unger? God morgen, mummi. Fortjer at disse norsk ungene her. Hette små av sikken mine til kom at vitja. Sier du kom at vitja? Som er det vekkert og frielig. Hvordan klarer de en tutsi på en ensamhet? De må lære å klare seg selv. Nu, ja, så løys.
Ibland med bære på ut av det bergest. Og hva gjør at hun så? Men jeg er først. Släpp. Så leis. Släpp så. Jeg er. Therese, Maja. Släpp. Maja. Nej, gå der af. Ja, det var det. Ja. Mommy, mamma. Oj. Au, aj. Nej. Mommy, er det to? Mamma. Hva gjør det så unga? Hette er syskjene til Lutlomoi og Mimlo. Hva var det gjørst? De må ha stortløyga seg her i køkenen. Nei, nu oppbøye! Legg ikke ui at øsa det mommy til vera her bære ui det. Ha, huset ikke dem dotti kåtel. Hva sier du moi? Ja, det små om hun har spalt nægga herlig, og det er helt huset ikke til i langtene. Her var det så unga stund jeg bygg, va? Det ser ikke med der ut. Og jeg halte det trøyvast her. Her er jo vel rymlig enn kjatt heimon. Og okkar hus standa oppi enn. Og de leier du. Vi må røyla som best. Sjálvande gåe. Øysene to, mommy. Det er rævlig, det Nu er noen mykje, hette min sang. Men da er du så gave. Ta vet jo ikke, oi, ferdig og vet ikke noen ære stelle. Sannsyn som er tjokkfull av ungen, jeg fikk ikke sove, så jeg kom bare her inne i stegen. At du hører ikke flenne at jeg var ikke blond i alla natt. Men minst til at disse neiersbøtten jeg har unga seg byggva. Jeg klarer det koster ikke en dag til at håper to glæver og to bort ensamhetler. Hvor gjør du ikke bare det samme? Hæ? Ja, bygg tar du i egne hus. Jeg tror ikke å bygge en hele hus selv. Hvordan varst du det? Her du kanskje røy? Det er ikke bare som å si da. Nei, men jeg halte det just så leis de fleste bygge. Bare så leis. Det er ikke frakt at du vet hver jeg skal begynne. Momipappa er ivelig snakker bøker om å bygge hus. Momipappa? Ja, sjølvande. Sånn hus vil jeg heve. Ikke så gale. Moi? For å bygge et hus? Ja, jeg ser jo ærgerlig syskjen til at det var samførsning om at det skal bygge på ensamhetler. Og heter en flott hus. Oi, jeg vil feien hjelpe deg. Olvara? Takk, så setter vi tottnasteinene først. Hikk her. Her ligger noen steiner. Peser er finner. Som man tunker. Au.
du bort, ha? Hallå! Ha? Du kan bidra til dere inn! Og jeg visste ikke av at du bor her. Hatt atla er ikke stinker. Åh, sitter så fast. Rattmar en å se. Hvordan tenker seier skal du ha til et tre? Jo, men det blir fastere mye nå. Nu er jeg hvordan ikke flere. Hvert må de få oss vi? Sørleis! Dette måste ikke gjøre! Oj, hikk hotnasteinene. Det du som flottar, ha? Her har vi ikke. Så du fuska, tøyn fuskare. Det er 1000 leian. Skal det være så leis? Så skal du bare gjøre alt selv. Ha? Jeg er ferdig heim. Ha, er det ikke anjoida? Dette skal nok klare sjølver. Ai, au. Mommy, Asertor. Hva hendte? Høgst vilt? Nei, det vilt jeg ikke. Mommy, du sier at du atler er byttet der i hus? Aha. Det har vært stått litt at høyre. Hæ? Huslokkere. Ja. Jeg har jo kanskje gått til den at eta. Nå skal jeg ikke overrekke hva til langer. Takk, det var pæntjørt av der. Bye, bye. Jo, så? Jeg helt at de var kommet og hjelpe meg. Og så får jeg ha der dimma innflytting av gildet. God morgen, mommy. Vi kommer vid morgonmöte. God morgen, god morgen. Nu har vi ikke jobb for den ene langer. Gånget det vel? Ja, du gang som smurst. Ja. Nu så. Nå. Mommy, färger håren och vindarna. Åh, nei. Det blir det jeg sier ut at han har. Er det att håren? Aha. Hon passar ikke rettelig oi. Men så binder hun eldre ikke. Hva er det hette hålet til? Til tøyn. Till onöjligt. Jag krupar under hororna. Oj, nu regnar. Vi har inte tagit än. Jag ska inte med den här presenten till auktion. Så jag igen vid täten om. Jag thought det var just en sällsynt det. Vad fan det där moj!
Hvordan gonger? Overall! Nei! Skulle dere smuja seg, boy? Det ikke så helt livet nå? Ja, og det drypper bare ut takvinden. Ur hverjon takvinda igjen? Det er nok så kaldt den. Du nøyest av byggen av kamin. Momrikor. Momrikor. Momrikor! Nu lurer bara helt vel. Ja. Ois. Mommy, nu var skorsteinren skøyvor. Ja, det er atle jeg snø. Nu huskar alt jo vel saman. Bara gott. Helt du til? Det ser personligt her inne. Hva må dette være? Og jeg er kommet nå. Juhu! Vi til å komme ned som asnaljøs. Jo, men hvordan skal du slippe opp atter? Hæ? Ja, du mener unga trapper, eller? Ja, vi har funnet hosgått. Hoksa du om stia? Nei, smarstar enn så. Boja bæra. Er du Leo nå, lilla mor? Ja, hålla mig opp. Hei, 8-4, ha? Ja, det er to til kurvene, men det blir verre til andre jo i. Oi, nå vet jeg det. Fett halda det nå. Nu er just ni helt Leo, ha? Ja, det er suttja nå, som det løyen ut. Vi må bjøa mommy, pappa og mommy, mamma og Ivor. Helt du det? Ja. Stette! Nei, alvara, er det leiot? Det er vært stuttligt, mommy. Kanskje at du kommer bare hit og ned for? Vi kommer beina vinn hit etter husen til der. Til visst vi gjerra. Kan I eisne komma vi? Ja, sjålvande. Men hva er det bøttene? Du sier nega, er utrolig fria litt. Ja, og hun er det fria litt. Nå her er ditt kære bøtten. Släpp det går ut och ut som om ut med det går. Stäng dig! Oj, nej, jag ska få det gå. Det är inte spännande plats. Så glad har det ikke vært åminnelige tøyer. Ja, det var flott gjørst av Mumi. Ja, det må jeg sige. Der kunne det hente Mumi lett til en bygg ved helt litt fun og tjus. Det mener de ikke. Hva sier du, Mumi? Så kan jeg kanskje flytte hjem til Mumihuset, ne? Takk, mommy. Så når dere er overfører. Ja, han er donalig hos oss mye.
Jeg nå nok så glad at vi ikke byggva her. Ein fer. Hva? Ein fer er byggen i ordentlig god hus. Her vil jeg ferien byggva momi gåe. Nu søvan li og så stortlig hon vær og momi. Så kommer tid at nu og klappe vi mer fire momi. Vi sier farvel nu og morra et læ og minnas til alt som vi har då i det og momi. Nu dæver lien kjøtt natten nær tja momi. At sova og færa i dalen og her tja momi. Tog natten best til at sova oi, men dreiman tar hava omgant og frøy tja momi. Nu søvan li og så stortlig hon vær og momi. Så kommer tid at nu og klappe vi mer fire momi. Vi sier farvel nu og morra et læ og minnas til alt som